Hallo YouTube, mitt navn er Barfa, og velkommen tilbake til en ny video der vi ser inn i en vegg. Neida, i dag spiller vi Quakecraft på Hypixel, det er 10 sekunder. Vi har en i bakgrunnen. Yo. I Ine Drømmene slash Videogames Norway, som jeg kaller den. Alle vet jo hvem Ståle er egentlig, så... Nei, jeg suger jo i det her, det er jo syk. Oi, ja da. Jeg vet i hvert fall hva det er for noe. Det har vært til en fordel. Åh, synd. Eia! Gud, det er en som heter Yellow-Yo. Jeg suger. Jeg var enkel, jeg trodde jeg fikk en kill der, jeg. Fight over the moment. Kom igjen da. Oi, oi, oi. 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 Hva er det jeg tok på en av dem, jeg? Oi, jeg suger i det her. Løp da. Åh, kom igjen, jeg suger. Åh, tredjeplass, jeg synes ikke det er så gærent. Sorry, folkens, hvis dere hørte det, det er ikke sikkert, egentlig. Kom igjen, kom igjen. Åja, gamen er ferdig alt, ja. Kult. Ja, da vil jeg bare vente litt, han restarter, og så tar vi en ny game. Hva er det han sitter og gjør? Skal vi se om vi finner en ny game som det er litt folk i. Der! Yes! Den gang til starter, ja. Tonight is tonight. Nei, jeg kan ikke synge, det blir copyright. 10 seconds, det er perfekt det. Ok. Let's go. Quakecraft for the win. Dammit. Oh damn. That speed hacks. Tok jeg noen her? Tydeligvis ikke. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, hvor er det alle sammen? Ui, kom igjen. Åh, dem! Den hadde flaks med. Nei, så kom den der. Løp da, løp! Nei! 6 kills. Kom igjen! Det var bra skudd av han som tok meg, gitt. Åh, det lagger. Slutt å lagge.
Hjelp litt. Enda en Twitter-oppdatering. Dammit! Ja, ja. Folkens. Tusen takk for at du så på videoen. Legg en like, kommenter og abonner om du ikke har gjort det. Så ses vi snart. Hvis han bare gidder å bytte der. Legg en like, kommenter og abonner om du ikke har gjort det enda. Så... Det kan være det burde vært der. Ja, så legg en... Legg en like, kommenter og abonner om du ikke har gjort det. Så ses vi snart i en ny video. See ya! Peace out!